Hei, mitt navn er Ola, og nå skal jeg vise deg hvordan du kommer i gang med Vfix-pakken for å få dekning i alle rom. Det er enkelt å sette opp og sikre god trådløs dekning og utnyttelse av internetthastigheten i hele boligen din. Men før du begynner oppkoblingen, så anbefaler jeg deg å laste ned Airties Wi-Fi-appen, som finnes for både Android og iOS. Du må ikke, men den gjør det enklere å administrere nettet ditt. Og nå, over til Vfix-pakken. Hvis du har mottatt et trådløst modem sammen med nettverksenhetene dine, så kobler opp dette først. Da følger du brukerveiledningen som kommer med modemet. Den første nettverksenheten, og det er de 3 det står Airties på, skal nemlig kobles til modemet ditt med medfølgende nettverkskabel. Det er det samme hvilken av disse her 3 enhetene du bruker, alle er like. Plasser den første enheten ved siden av modemet, koble til strøm og slå på. Nå skal du plassere enhet nummer 2 ved siden av den første. Det er ikke her den skal stå til slutt, dette her er bare for å opprette kontakt mellom enhetene. Skru den på. Nå gjentar du prosessen med den 3. enheten. De 3 enhetene skal automatisk koble seg til hverandre. Dette her kan ta opp til 3 minutter, så finner jeg en kopp kaffe mens. Og mens de finner hverandre, så vil denne LED-lampen blinke. Når LED-lampene på alle 3 enhetene slutter å blinke og lyser grønt konstant, da er tilkoblingen opprettet. Den første enheten, den må stå tilkoblet modemet. Og nå kan du koble enhet nummer 2 og 3 fra strøm og plassere disse her på veien til der du har dårlig eller ingen dekning. Altså mellom den kablede enheten og området uten dekning. Det er også en fordel å plassere enhetene høyt og fritt. Og hvis det lar seg gjøre, forsøk å få enhetene til å danne et triangel, slik at de kommuniserer med hverandre for best effekt. Når enhetene kobles på strøm, vil de automatisk koble seg til mesh-nettverket. Sjekk at det lyser i 5 GHz og 2,4 GHz-lampen, og forsikre deg om at enhetene har kontakt. For å få full utnyttelse av mesh-nettverket, må du slå av det trådløse nettet på modemet ditt. Dette her, det er fordi enhetene danner sitt eget nettverk på siden av modemet sitt, og det er viktig for å unngå forstyrrelser. Hvordan kan du lese mer om på nettsiden vår? Det nye nettet ditt er nå klart. Nettverksnavn og passord, det står under enheten som er koblet til modemet. Vi anbefaler deg å merke denne enheten tydelig, sånn at du husker hvilket passord som gjelder. Og navn og passord, det kan du også endre på Airties Wi-Fi-appen. Gi filmen en tommel opp hvis dette her var noe for deg. Du kan sjekke ut flere filmer her, eller ta kontakt med oss på kundeservice hvis du lurer på noe som helst.